Endelig det klart for en ny video, og i denne videoen så skal vi ha fokus, og vi skal se nærmere på paddling. Paddling den teknikken som jeg synes vanskeligst selv, og har veldig mange arbeidsoppgaver selv som jeg jobber med for å bli bedre. I paddling så handler det rett og slett om å finne sin egen flyt og en rytme, og det kanskje noe som viktig at alle må tenke på selv. Det veldig individuelt, og det flere måter å løse det på. Men det ett stikkord vi skal trekke fram, så det vinkler. Og når jeg mener vinkler, så handler det om vinkler i anklene dine, det handler om vinkler i knærne, og det rett og slett for å skape riktige vinkler det som skaper størst kraft, og som gjør at du klyver lengst mulig opp i bakken. Og i tillegg så skal vi også se litt nærmere på et rykk i paddling, og det jo tross alt paddling vi rykker i. Så da det egentlig bare å følge med og se om det noe du kan ta med deg og lære. Følg med. Paddling som nevnt en krevende bevegelsesform og stiller store krav til motorikk og koordinasjon. Paddling en teknikk jeg føler vi kan dele inn i to faser. Den ene fasen hengsida, mens den andre frisida. Det to faser som selvfølgelig skal henge tett sammen. På hengsida det viktig å ta med seg prinsippet om nese, kne, tå. Nese, kne, tå skal være en pekepinn på posisjonen på overkroppen, slik at vi sikre på at den riktig. Her det viktig å komme seg godt nok over skia, slik at vi kan skape kraft. Når det kommer til beinarbeidet, det viktig å tenke på at vi skal ha likt trykk i begge beina. Ankelvinkel en nøkkel i paddling. Her handler det om å spisse vinkelen i ankelen, men også i kneet. Det nødvendig for å skape kraft, og i tillegg det med på å skape en lang arbeidsvei. Foten må også settes ned inn under kroppen, slik at vi på nytt kan starte et nytt skyv med en gang. I tillegg må vi huske på at vi skal stege oppover i bakken. Hofta og overkroppen går litt over i hverandre. I det vi setter ned stavene det viktig at vi på hengsida søker med albuen inn mot staven. Det tvinger hofta vår litt lenger fram og i riktig posisjon. Start sideforflytninga i hofta, det vil gjøre at vi unngår rotasjon i overkroppen. Vi ønsker å holde en så stabil overkropp som mulig. Det viktig å stå imot med magen i det man setter ned stavene, slik at ikke all tyngden på beina. Armene settes ned mest mulig i fartsretningen og langs kroppen. Når det kommer til rykk i paddling, det mye av de punktene som nevnt fortsatt viktig å tenke på. Samtidig et par ting vi må nevne. Armpendelen med på å bestemme farten og frekvensen. Og frekvensen selvfølgelig en utrolig viktig del av et rykk. Jeg vil si at vi må variere frekvensen avhengig av hvor bratt bakken det slakt, kan vi unne oss litt bedre tid på hvert skyv, mens der det bratt rekker man nesten ikke sette ned skia før vi hopper videre. Jeg mener at ankelvinkelen en av de mest sentrale delene i paddling, da jeg tror denne den viktigste, spesielt i det man skal spurte og gå fort. I tillegg må vi huske på at all kraft skal gå i fartsretningen. Vi skal ha minst mulig fokus fra side til side, men mest mulig rett opp og fram i bakken.